pasar. Surtal, surtal. Blinker det noen lamper og noe greier, men det er litt. Ben, får jeg sæla nå opp i kassa? Jeg har ikke sæla. Hur kul är det? Det ser som en liten... Det är faktiskt mer morsamt än det ser ut som! Stoppa han! Det gjorde han inte. Ska vi inte... Det stoppa! Gud i helvete! Klipp lursen! Han fikk litt mye. Her er reservehjul og reservesko, tilfelle... Alt en mann trenger. Tilfelle får du din avsvar. Oppen av panser, da! Funker det? Ja, ja. Det var jævlig rått. Nå lyser det foran her i hvert fall. En skjert, eller? Nei, skjert! Kom igjen, da! Dette går ikke bra. Glemte å sette i luftfilteret nå. Var det ettertenning? Ok, se nå, ok, nå smelter det, nå drar det. Jeg tror den fusker, ikke? Det er det den gjør når den blir varm. Faen! Turbo? Faen! Hva er det for noen drit, da? Det var den der lyden egentlig, den der... Nei, hele luftfiltret, det er bare papp, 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 papp. The thing goes grrrra! Pa-pa-ka-ka-ka! Skiddy-ki-pa-pa! And a poo-poo-poo-boom! Yeah! Film. Yeah! Bilmekaniker, bare det deg selv. Ja, her folkens, her ser vi Robin begå i Jalamek. Det holder noe uke. Bare se nå. Hva er gammel der? Jalamek! Det er Robin. Det er ikke bare starten en gang til, da. Dette gidder jeg ikke med, altså. Sånn. Svart helt. Elektriker, takk. Ja, det går jo elektriker, altså. Jeg tror at han har dårligere løsning i den første rollen.
ikke hva. Jeg sitter sånn. Og så filmer jeg oss bare. Sånn der, skikkelig sånn der. Men du satt. Jeg sitter sånn våren og sånn, og jeg... Det der var jo fancy. Jeg roter rundt i kuren. Da må vi bytte da, om vi setter på sånne fancy fra biltema. Finns det? Ja, skal vi gå an... Faen, jeg elsker biltema. Få sette på blink på just da. Jeg fikk den. Blinker nå. Nå, ikke blinker spart da. Nei, men faen, blir ikke fort! Tror du det noe feil, eller? Neida. Skal du ha blinklys? Nei. Hva er det du? Ok, jeg skal holde kjøpt. Da, for faen! Hammer funker. Robin, det funker! Jeg klapper på den. Nå, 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 nå,